Sverre Lunde Pedersen. En av Norges desidert beste idrettsutøvere. Skøyteløperen har vært i verdenstoppen i et tiår og står med både VM og OL-gull. Det meste gikk på skinner frem til mai 2021, da Sverre nesten mistet livet i en stygg sykkelulykke. 9 måneder senere vinner Sverre OL-gull på lagtempo i Beijing. Vi skal følge Sverre fra hjemkomst Beijing til hans nye mål, som er VM i Incel 2024, hvor Sverre tok VM-gull i 2019. Vi skal bli bedre kjent med idrettsutøveren, familiemannen og mennesket Sverre. En helt unik innsikt i livet til en av tidenes beste skøyteløpere. Dette er Sverre Lunde Pedersen.